Leksjon 1. Prestisjefylte universiteter. Har du hørt om noen av de beste universitetene i Canada? Ja. University of Toronto og McGill University er begge høyt ansett. Absolutt. De tiltrekker seg studenter fra hele verden. Og de tilbyr så forskjellige programmer og muligheter. Ja, det er imponerende hvordan de bidrar til forskning og innovasjon. Nøyaktig. I tillegg er campuslivet pulserende og fullt av aktiviteter. Jeg kan tenke meg. Å være i et slikt miljø må være inspirerende. Definitivt. Det er en flott sjanse til å møte mennesker fra forskjellige kulturer. Det er det som gjør universitetslivet så berikende. Leksjon 2. Ankomst til et nytt land. Hvordan var flyturen din til det nye landet? Den var lang, men behagelig, og jeg gleder meg til å være her. Det er flott å høre. Klarte du å hvile deg litt på flyet? Ja, det gjorde jeg. Det hjalp meg å tilpasse meg tidsforskjellen. Perfekt. Hva gleder du deg mest til under oppholdet? Jeg kan ikke vente med å utforske den lokale kulturen og prøve tradisjonell mat. Det høres fantastisk ut. Mat er en så viktig del av reisen. Definitivt. Det er som å smake på en del av kulturen. Og det blir spennende å møte nye mennesker. Leksjon 3. Innsjekking. Jeg vil gjerne sjekke inn den 15. og sjekke ut den 18. Det høres bra ut. Har du allerede gjort reservasjoner? Ikke ennå, men jeg planlegger å gjøre det snart. Stor. Det er alltid best å bestille på forhånd for trygghet. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at alt går på skinner. Ja, å sjekke inn tidlig kan hjelpe deg med å finne deg komfortabel. Absolutt. Jeg hater å stresse rundt når jeg kommer. Samme her. En avslappet start kan gjøre en slik forskjell. Det handler om å gjøre reisen hyggelig fra begynnelsen. Leksjon 4. Sikkerhet først. Jeg er også opptatt av sikkerhet når jeg reiser alene. Noen råd? Definitivt. Vær alltid oppmerksom på omgivelsene dine. Det er så viktig. Hva annet bør jeg huske på? Prøv å blande inn og unngå å trekke for mye oppmerksomhet til deg selv. Godt poeng. Jeg vil også oppbevare verdisakene mine. Ja, og det er lurt å ha en plan for nødsituasjoner. Det er betryggende. Jeg skal sørge for å lagre viktige kontakter. Nøyaktig. Og stol på instinktene dine, de har vanligvis rett. Jeg setter pris på tipsene dine. De hjelper virkelig med å lette bekymringene mine. Leksjon 5. Få et oppladbart kort. Absolutt. Du kan få et oppladbart kort på hvilken som helst stasjon. Det er veldig praktisk. Hvordan fungerer det nøyaktig? Du trenger bare å besøke billettskranken, så konfigurerer de det for deg. Høres enkelt ut. Kan jeg legge til penger når jeg vil?
Ja, du kan laste den på nytt når som helst, noe som er veldig nyttig. Det vil spare meg for mye bryderi når jeg reiser. Nøyaktig. Dessuten er det tryggere enn å bære kontanter. Jeg er enig. Jeg vil definitivt få en før min neste tur. God idé. Det vil gjøre reiseopplevelsen mye smidigere. Leksjon 6. Finne de perfekte toppene. Stor. La oss begynne med å finne noen topper for deg. Ja, hva er størrelsen din? Jeg vil sørge for at vi får den rette passformen. Jeg bruker vanligvis et medium. Hva med deg? Jeg er en liten. Det er alltid gøy å handle sammen. Absolutt. Vi kan hjelpe hverandre med å velge de beste stilene. Ja, og jeg elsker å prøve forskjellige farger. Jeg også. Det er fint å se hva som ser best ut i speilet. Og det er alltid en god idé å spørre om meninger. Nøyaktig. La oss finne noen fantastiske topper som vi begge elsker. Leksjon 7. Deilige måltidsideer. Det høres deilig ut. Hva med tilbehør? Vi kan lage en enkel agurksalat til den. Det ville vært forfriskende. Jeg elsker salater med litt crunch. Ja, og det er så enkelt å tilberede. Bare hakk og bland. Perfekt. Hvilken dressing synes du vi bør bruke? En lett vinaigrett ville utfylle den fint. Avtalt. Den tilfører smak uten å være for tung. Nøyaktig. Det vil balansere hovedretten perfekt. Jeg gleder meg til å nyte dette måltidet sammen. Leksjon 8. Forstå forbrukeratferd. Programvareindustrien øker stadig, er det ikke? Ja, det er fascinerende å se hvordan teknologien utvikler seg. Hva med forbrukeratferd? Har du lagt merke til hvor mye det endrer seg med nye trender? Absolutt. Folk tilpasser seg hele tiden nye innovasjoner. Og bedrifter må henge med for å holde seg konkurransedyktige. Ja, å forstå forbrukeratferd er avgjørende for suksess. Nøyaktig. Det hjelper bedrifter med å skreddersy produktene sine effektivt. I tillegg kan den avsløre verdifull innsikt i markedets krav. Jeg synes det er fascinerende hvordan psykologi spiller en rolle i markedsføring. Leksjon 9. Raske svar betyr noe. Jeg setter pris på din hjelp og raske svar. Selvfølgelig. Vi streber etter å yte best mulig service. Det er tidlig. Det gjør virkelig en forskjell i kundeopplevelsen. Takk. Vi tror at rettidig kommunikasjon er nøkkelen. Absolutt. Det bygger tillit og tillit til merkevaren din. Ja, og det oppfordrer kunder til å komme tilbake. Jeg er glad for å se et selskap som verdsetter kundene sine så høyt. Vi gjør vårt beste. Din tilbakemelding er alltid velkommen.
Jeg vil definitivt dele min positive opplevelse med andre. Leksjon 10. Modifikasjoner og forslag. Hvis vi gjør noen modifikasjoner, tror jeg det kan forbedre prosjektet. Jeg setter pris på forslagene dine. Hva har du i tankene? Kanskje vi kunne justere tidslinjen for å tillate mer forskning. Det er en god idé. Det vil gi oss en sjanse til å avgrense tilnærmingen vår. Nøyaktig. I tillegg er det viktig å samle så mye data vi kan. Ja, og det vil forbedre den generelle kvaliteten på arbeidet vårt. Jeg er glad vi er på samme side om dette. Absolutt. Samarbeid fører alltid til bedre resultater. La oss implementere disse endringene og se hvordan det går. Leksjon 11. Etter en lang dag. Etter jobb tar jeg bussen hjem, og det gir meg tid til å slappe av. Det høres fint ut. Har du noen rutiner etter at du kommer hjem? Ja, jeg pleier å ta en matbit og skifte klær med en gang. Det er en god måte å slappe av på. Hva liker du å spise? Jeg pleier å ta litt frukt eller nøtter, noe lett og sunt. Flott valg. Det er alltid hyggelig å fylle bensin etter en lang dag. Absolutt. Og så kan jeg fokusere på kveldsaktivitetene mine. Har du noen hobbyer du liker? Ja, jeg liker å lese eller se et godt program for å slappe av. Leksjon 12. Idémyldring. Hei der. Jeg har brainstormet noen ideer til en ny markedsføringsstrategi. Det er spennende. Hvilken retning tenker du på? Jeg vurderer å målrette meg mot et yngre publikum med sosiale medier. Det høres smart ut. Unge forbrukere er så innflytelsesrike. Nøyaktig. De setter ofte trender som andre følger. Hvordan planlegger du å engasjere dem effektivt? Jeg tror at bruk av interaktivt innhold virkelig kan fange oppmerksomheten deres. Ja. Avstemninger, spørrekonkurranser og direktesendte videoer kan være svært effektive. Jeg er glad du er enig. La oss jobbe med å utvikle disse ideene videre. Leksjon 13. Fremtidsplaner. Ikke ennå, men jeg planlegger å dra snart. Det høres ut som en god idé. Hvor tenker du å dra? Jeg vurderer en tur til fjells for å gå en tur. Det høres forfriskende ut. Jeg elsker å være i naturen. Ja, det er en perfekt måte å lade batteriene på. Jeg er helt enig. Fotturer er også en flott treningsøkt. Nøyaktig. I tillegg er utsikten alltid verdt innsatsen. Jeg gleder meg til å høre alt om turen din. Jeg vil definitivt dele mine erfaringer med deg. Leksjon 14. Historisk motstandskraft. Det er interessant hvordan baronene bestemte seg for å motstå urimelige krav til landet. Ja, det viser hvordan de sto opp for rettighetene sine og folket. Nøyaktig.
Det er et viktig øyeblikk i historien som formet styresett. Og det fremhever maktkampen mellom autoritet og styrte. Høyre. Disse beslutningene fører ofte til betydelige endringer. Ja, og de setter presedenser for fremtidige generasjoner. Det er fascinerende hvordan historien kan lære oss om motstandskraft. Absolutt. Å lære av fortiden hjelper oss å forstå nåtiden. Jeg tror det er avgjørende å holde disse historiene i live. Leksjon 15. Avhengigheten av enheter. Absolutt. Det er sprøtt hvor avhengige vi har blitt av disse små enhetene. Jeg vet. Det er nesten som om vi ikke kan fungere uten dem lenger. Nøyaktig. Jeg ser at jeg strekker meg etter telefonen selv når jeg ikke trenger det. Samme her. Det er så lett å gå seg vill i sosiale medier eller spill. Høyre. Noen ganger lurer jeg på hva vi gjorde før smarttelefoner. Det er vanskelig å forestille seg. Vi pleide å snakke med hverandre ansikt til ansikt oftere. Ja, og nå kommuniserer vi gjennom skjermer. Det er et tveegget sverd, egentlig. Vi er mer tilkoblet, men likevel mer isolert. Ekte. Å finne en balanse er avgjørende for vårt velvære. Leksjon 16. Møte interessante fagfolk. Det er kjempebra. Møtte du noen interessante fagpersoner på konferansen? Ja, jeg møtte noen få inspirerende mennesker som delte sine innovative ideer. Det høres spennende ut. Hva slags felt var de i? En var på bærekraftig måte, og en annen var i teknologiutvikling. Wow! Det er to svært relevante områder akkurat nå. Absolutt. De har begge en så lidenskap for det de gjør. Det er alltid motiverende å høre fra folk som gjør en forskjell. Ja, og entusiasmen deres er smittsom. Jeg kan tenke meg. Fikk noen spesifikke ideer gjenklang hos deg? Leksjon 17. Matopplevelse. Disse restaurantene kan også servere god vin til maten. Selvfølgelig. En god vinsammensetning kan heve matopplevelsen. Absolutt. Det tilfører et helt nytt lag med smak til måltidet. Ja, og det er en fin måte å utforske ulike smaker på. Jeg elsker hvordan vin kan utfylle ulike retter så godt. Jeg også. Det er som å skape en perfekt harmoni av smaker. Er det noen spesifikke viner du liker med visse matvarer? Jeg foretrekker vanligvis en fin rød med pasta og en skarp hvit med sjømat. Gode valg. Vin kan virkelig forbedre det totale måltidet. Leksjon 18. Skuespillets karakterer. Jeg vil spille rollen som heksen i det kommende stykket. Det høres gøy ut. Hva med gutten som spiller Hansel? Han må ha på seg shorts og skjorte, noe som er ganske passende for karakteren. Det er interessant. Den fanger barndommens uskyld. Ja, og kostymevalgene vil virkelig bringe karakterene til live.
Jeg elsker hvordan kostymer kan forbedre historiefortellingen. Nøyaktig. Det hjelper publikum å få mer kontakt med karakterene. Er du spent på å opptre? Definitivt. Det er alltid spennende å stå på scenen. Leksjon 19. Handleplaner for dagligvarer. Vil du gå på innkjøp i dag? Sikker? Hva trenger vi å kjøpe? Jeg tror vi bør begynne med litt frukt og grønnsaker. God idé. Ferske råvarer er alltid et must. Og vi trenger litt snacks til uken også. Ja, kanskje litt nøtter og yoghurt ville vært flott. Høres ut som en plan. Har vi nok stifter hjemme? Jeg tror det, men vi bør sjekke pantry i tilfelle. Høyre. Det er alltid godt å ha en liste for å unngå å glemme noe. Leksjon 20. Kostnadsbetraktninger. Jeg er ikke sikker på den nøyaktige prisen, men den er ganske dyr. Det er forståelig. Kvalitet har ofte en pris. Ja, og noen ganger er det verdt å investere i noe holdbart. Nøyaktig. Hvilke varer vurderer du? Jeg ser på noe elektronikk som har gode anmeldelser. De kan være dyre, men en god garanti kan hjelpe. Ja, å ha den sikkerheten gjør at jeg føler meg bedre med kjøpet. Definitivt. Alt handler om å balansere kvalitet og pris. Jeg er enig. Jeg vil være sikker på at jeg får valuta for pengene. Leksjon 21. Velge pålitelige merker. Jeg går vanligvis for kjente merker som gir gode garantier. Det er en smart tilnærming. Det betyr ofte bedre kvalitet og støtte. Nøyaktig. Jeg føler meg tryggere på å kjøpe fra pålitelige navn. Ja, og det er betryggende å vite at de står bak produktene sine. Har du noen favorittmerker du stoler på? Jeg liker veldig godt merker som er kjent for sin kundeservice. Det er viktig. God støtte kan utgjøre en stor forskjell. Absolutt. Alt handler om trygghet når du foretar et kjøp. Jeg er helt enig. Å investere i pålitelige merkevarer er alltid verdt det. Leksjon 22. Planlegging av den kommende turen. Hei, har du tenkt på den kommende turen vår? Absolutt. Jeg gleder meg til å utforske et nytt sted sammen. Jeg også. Har du begynt å planlegge hva vi skal se? Ja, jeg har sett opp noen interessante attraksjoner og restauranter. Det høres flott ut. Jeg elsker å prøve lokal mat når jeg reiser. Jeg også. Mat er en så viktig del av opplevelsen. Er det noen spesifikke retter du gleder deg til å prøve? Definitivt. Jeg vil prøve de regionale spesialitetene. Det blir et eventyr for smaksløkene våre. Leksjon 23. Opptreden i Las Vegas.
Las Vegas er et så spennende sted å opptre. Absolutt. Lønnen der er god, og publikum er takknemlige. Ja, det er givende å opptre foran så entusiastiske folkemengder. Jeg kan tenke meg. Energien må være utrolig. Definitivt. Det motiverer deg virkelig til å sette opp et flott show. Planlegger du noen forestillinger der snart? Jeg håper det. Å opptre i Vegas er en drøm for mange artister. Ja, det er en fantastisk mulighet til å vise frem talentet ditt. Jeg gleder meg til å oppleve det førstehånds. Leksjon 24, Essentials for hjemmetrening. Jeg vil definitivt vurdere disse forslagene. Er det noen andre ting du må ha for et hjemmetreningsstudio? Ja. Du vil kanskje inkludere noen manualer og en yogamatte. Det høres flott ut. Hantler er allsidige for ulike treningsakter. Nøyaktig. Og en yogamatte er perfekt for tøying og gulvøvelser. Hva med kondisjonsutstyr? Bør jeg investere i det også? Hvis du har plass, vil en tredemølle eller treningssykkel være gunstig. Godt poeng. Det er viktig å ha alternativer for kondisjonstrening. Ja, variasjon holder ting interessant og hjelper på motivasjonen. Jeg gleder meg til å sette opp hjemmetreningsrommet mitt. Leksjon 25, musikalsmak. Folk har forskjellig smak i musikk, gjør de ikke? Absolutt. Noen liker rockemusikk, mens andre foretrekker pop eller jazz. Ja, det er fascinerende hvordan musikk kan resonere forskjellig med hver enkelt. Sikkert. Jeg opplever at humøret mitt ofte påvirker hva jeg vil høre på. Det gir mening. Noen ganger er jeg i humør for noe optimistisk, andre ganger foretrekker jeg noe mykt. Nøyaktig. Det er som et lydspor til følelsene våre. Og musikk kan også bringe frem minner. Ja, visse sanger minner meg alltid om bestemte øyeblikk i livet mitt. Det er utrolig hvor kraftfull musikk kan være for å forme følelsene våre. Leksjon 26, konkurrerende tennisreise. Det er utrolig å tenke på å spille konkurrerende tennis så lenge. Ja, og 5 år etter at han gikk av med pensjon, reddet en akuttsykehusprosedyre livet hans. Det må ha vært en sjokkerende opplevelse for ham. Definitivt. Det er en påminnelse om hvor raskt ting kan endre seg. Jeg kan bare forestille meg følelsene han gikk gjennom i løpet av den tiden. Høyre. Å ha en helseskrekk kan virkelig sette ting i perspektiv. Ja, det får deg til å sette enda mer pris på lidenskapen din for sporten. Nøyaktig. Det er inspirerende å se atleter overvinne slike utfordringer. Jeg er glad han fikk den omsorgen han trengte. Leksjon 27, offentlig oppfatning. Det er interessant å vurdere hvordan en uttalelse offentlig av en kvinnelig idrettsutøver kan oppfattes annerledes. Ja, hvis den hadde blitt laget av en mann,
hadde den kanskje ikke fått samme oppmerksomhet. Nøyaktig. Den fremhever dobbeltmoralen som ofte finnes i idretten. Det er sant. En kvinnelig idrettsutøver kan bli merket hardt for å si sin mening. Men når en mann gjør det samme, blir det ofte sett på som selvsikker eller selvsikker. Ja, det er frustrerende hvordan skjevheter kan påvirke opinionen. Jeg tror det er avgjørende for alle idrettsutøvere å ha en stemme. Absolutt. Alle fortjener å bli hørt, uavhengig av kjønn. Jeg tror disse samtalene kan føre til positiv endring i sportsverden. Leksjon 28. Nettverk i industrien. Jeg anbefaler på det sterkeste å bygge nettverk og holde deg oppdatert med bransjetrender. Det er et godt råd. Å være tilkoblet kan åpne så mange dører. Ja, og det er avgjørende for personlig og profesjonell vekst. Absolutt. Hvordan nettverker du vanligvis? Jeg deltar på bransjearrangementer og bruker sosiale medieplattformer som LinkedIn. Det er effektive strategier. Alt handler om å skape meningsfulle forbindelser. Nøyaktig. Å dele kunnskap og erfaringer kan være til nytte for alle involverte. Ja, og det er en fin måte å lære om nye muligheter. Nettverk kan også hjelpe deg med å finne mentorer som veileder deg på veien. Leksjon 29. Hjemmehjelp. Det finnes organisasjoner som gir hjemmehjelp til de som trenger det. Det er virkelig viktig. Det hjelper folk å opprettholde sin uavhengighet. Ja, spesielt for eldre eller funksjonshemmede. Nøyaktig. Å ha støtte hjemme kan utgjøre en enorm forskjell i livskvalitet. Jeg er enig. Det er trøstende å vite at hjelp er tilgjengelig når det trengs. Ja, og disse tjenestene kan skreddersys til individuelle behov. Det er flott at det finnes ressurser der ute for familier. Absolutt. Alle fortjener omsorg. Jeg håper flere blir oppmerksomme på disse tjenestene. Leksjon 30. Forstå humor. Mange mennesker fra andre land kommer hit og forstår ikke komedien vår. Det er sant. Humor kan være veldig kulturelt spesifikk. Ja, det som er morsomt i en kultur kan kanskje ikke oversettes godt til en annen. Nøyaktig. Det kan føre til misforståelser eller vanskelige øyeblikk. Jeg tror det er viktig å være oppmerksom på kulturelle forskjeller i humor. Ja, og sette pris på mangfoldet i komiske stiler. Jeg elsker hvordan komedie kan gjenspeile samfunnsnormer og verdier. Absolutt. Det er fascinerende å se hvordan humor utvikler seg på tvers av kulturer. Og det er en fin måte å få kontakt med andre når det gjøres riktig. Leksjon 31. Sympati gjennom erfaring. Hun ga tilbake noe av sine, og siden en gang visste hun hvordan det var å være blind. Det er utrolig kraftig. Det må ha endret perspektivet hennes totalt. Ja, hun ble en sympatisk lærer som forsto elevenes utfordringer. Det er inspirerende.
Den viser hvordan personlige erfaringer kan forme vår empati. Nøyaktig. Hun har sannsynligvis kontakt med elevene sine på et dypere nivå. Ja, reisen hennes gjør henne til et forbilde for utholdenhet. Jeg tror det er viktig for lærere å forholde seg til elevenes kamper. Absolutt. Det fremmer et støttende læringsmiljø. Det er utrolig hvordan motgang kan føre til større medfølelse. Leksjon 32, utendørs shoppingopplevelse. Jeg pleier å gå til en utendørs butikk i nærheten. De har et bredt utvalg. Det høres praktisk ut. Hva pleier du å se etter der? Jeg søker ofte etter campingutstyr eller turutstyr. Flott valg. Det er viktig å ha kvalitetsutstyr for utendørseventyr. Ja, og de har alltid kunnskapsrike ansatte til å hjelpe med anbefalinger. Det er et stort pluss. Det er fint å få råd fra eksperter. Nøyaktig. Det bidrar til å sikre at jeg gjør informerte kjøp. Har du noen favorittmerker du ser etter? Jeg pleier å foretrekke merker kjent for holdbarhet og ytelse. Leksjon 33, mestring av sorg. Med Iran og med slutten av ekteskapet mitt, møtte jeg min dypeste sorg. Det høres utrolig vanskelig ut. Hvordan takler du det? Jeg gikk gjennom mange følelser, men jeg visste at jeg måtte finne en måte å helbrede på. Ja, det er viktig å tillate deg selv å føle disse følelsene. Nøyaktig. Jeg søkte også støtte fra venner og familie. Det er en god idé. Omgi deg med kjære kan være trøstende. Det hjalp meg virkelig med å behandle alt jeg gikk gjennom. Jeg kan tenke meg. Helbredelse tar tid, men det er en avgjørende reise. Ja, og jeg lærte mye om meg selv i den perioden. Leksjon 34, belønnende prestasjoner. Jeg setter meg selv små mål og belønner meg selv med godbiter uten mat når jeg oppnår dem. Det er en fantastisk strategi. Det holder deg motivert uten at det går på bekostning av helsen din. Nøyaktig. Jeg opplever at små belønninger gjør reisen morsommere. Hva slags belønninger velger du vanligvis? Noen ganger kjøper jeg meg en ny bok eller en fin skjorte. Det er gode valg. Det er hyggelig å unne deg selv for det harde arbeidet ditt. Ja, og det forsterker positiv oppførsel. Jeg tror å sette klare mål er en smart måte å holde fokus på. Definitivt. Det hjelper meg å spore fremgangen min og feire suksessene mine. Leksjon 35, favorittfarger. Min andre favorittfarge er blå. Hva med deg? Det er interessant. Jeg elsker blått også. Det er en så beroligende farge. Absolutt. Noen ting er blå, som himmel og vann. Ja, det er perfekte eksempler. Blått knytter oss virkelig til naturen. Høyre. Det får meg til å føle meg rolig når jeg ser en klar blå himmel. Jeg også. Og jeg elsker å ha på meg blått,
Det lyser alltid opp dagen min. Den er også allsidig. Du kan finne den i så mange nyanser. Definitivt. Fra marine til himmelblå, det er en perfekt nyanse for alle. Jeg synes det er utrolig hvordan farger kan påvirke humøret vårt.